Hallo alle sammen! I denne videoen finner du nesten alle spørsmålene fra muntlig norskprøve om temaet innvandring. Skyldes den høye arbeidsledigheten blant innvandrere manglende norskferdigheter eller diskriminering? Den høye arbeidsledigheten blant innvandrere kan skyldes både manglende norskferdigheter og diskriminering. Mange innvandrere har ikke tilstrekkelig norsk for å få jobb i det norske arbeidsmarkedet. Og språkbarrieren kan gjøre det vanskelig å kommunisere og forstå arbeidskravene. Samtidig kan diskriminering også spille en rolle, da noen innvandrere kan oppleve å bli undervurdert eller nektet jobb på grunn av sitt navn, opprinnelse eller utseende. Begge faktorer kan være med på å hindre innvandrere i å få jobb. For å redusere arbeidsledigheten er det viktig å jobbe med både språkopplæring og å bekjempe diskriminering på arbeidsplassen. Bør utlendinger over 60 år lære norsk, og hvorfor ikke? Ja, utlendinger over 60 år bør lære norsk, fordi det gir dem bedre muligheter til å delta i samfunnet. Å kunne norsk gjør det lettere å kommunisere med folk, forstå hverdagslige situasjoner og få tilgang til viktige tjenester som helsevesen og offentlige instanser. Selv om det kan være utfordrende, er det aldri for sent å lære, og det finnes mange støttetjenester for eldre. Å lære språket kan også bidra til å redusere følelsen av isolasjon og ensomhet. I tillegg gir det eldre innvandrere en bedre forståelse av norsk kultur og samfunn, noe som er viktig for å kunne føle seg mer integrert. Er nordmenn åpne for å ta kontakt med innvandrere, eller holder de seg mer for seg selv? Generelt er nordmenn vennlige og åpne, men de kan være litt reserverte i begynnelsen. Mange nordmenn setter pris på å ha et personlig rom, og kan bruke tid på å bli kjent med nye mennesker. Likevel, når de først får et vennskap, er de ofte veldig hjelpsomme og inkluderende. Det er også mange nordmenn som aktivt søker å bli kjent med innvandrere og bidra til integreringen. I større byer er det vanlig å se mer mangfold, og folk er mer åpne for å ta kontakt med innvandrere. Samtidig kan det være utfordrende for innvandrere å ta første skrittet, men nordmenn setter ofte pris på initiativ. Det er viktig å være tålmodig og prøve å komme i kontakt med folk. Er det viktig for innvandrere å bli kjent med norsk mat og matkultur? Hvorfor ikke? Ja, det er viktig for innvandrere å bli kjent med norsk mat og matkultur. Mat er en viktig del av norsk kultur, og å forstå hva nordmenn spiser kan hjelpe til med å integrere seg bedre i samfunnet. Å spise norsk mat gir også muligheten til å delta i sosiale sammenkomster, som middag med venner eller kolleger. I tillegg kan det være nyttig å kjenne til mattradisjoner når man feirer norske høytider som 17. mai eller jul. Selv om innvandrere kanskje har sin egen matkultur, kan det å lære om norsk mat gjøre det lettere å knytte bånd med nordmenn. Det er også en fin måte å utforske nye smaker og matretter. Bør utlendinger lære norsk, eller er det nok å kunne engelsk i Norge? Det er viktig at utlendinger lærer norsk, selv om engelsk også kan brukes i mange situasjoner. Norsk er det offisielle språket i Norge, og å kunne norsk gjør det lettere å få jobb, forstå samfunnet og delta i hverdagslivet. Mange nordmenn snakker engelsk, men i enkelte jobber og sosiale sammenhenger er norsk nødvendige. Å kunne norsk gjør det lettere å kommunisere med folk på en personlig måte, og det gir en bedre forståelse av norsk kultur. I tillegg kan det bidra til å føle seg mer integrert og unngå isolasjon. Å lære norsk er derfor en viktig del av å bo i Norge på lang sikt. Blir innvandrere diskriminert i Norge? Ja, dessverre opplever mange innvandrere i Norge diskriminering. Ifølge en rapport fra Integrerings- og mangfoldsdirektoratet, IMDi, fra 2022, har 47% av innvandrere i Norge opplevd diskriminering det siste året.
særlig i arbeidslivet og på boligmarkedet. En annen undersøkelse viser at 66% av personer med innvandrerbakgrunn har opplevd diskriminering i løpet av livet, noe som er betydelig høyere enn blant den øvrige befolkningen. Diskrimineringen skjer på ulike arenaer, inkludert jobbsøking, arbeidsplassen, boligmarkedet og i møte med offentlige tjenester. Dette indikerer at diskriminering av innvandrere er et reelt og vedvarende problem i det norske samfunnet. Burde det være obligatoriske norskprøver for alle som vil arbeide i Norge? Ja, det kan være en god idé med obligatoriske norskprøver for alle som vil arbeide i Norge. Å kunne norsk er viktig for å kunne kommunisere effektivt på arbeidsplassen, forstå arbeidsmiljøet og følge sikkerhetsregler. Norsk språk er også nødvendig for å delta i sosiale aktiviteter på jobben og bygge relasjoner med kolleger. En norskprøve kan bidra til at innvandrere er bedre forberedt på arbeidslivet, og kan bidra til et mer integrert samfunn. Samtidig bør det være støtteordninger for de som har vanskeligheter med å lære språket, som språkkurs og opplæring på arbeidsplassen. Dette kan gi alle like muligheter for å lykkes i arbeidslivet i Norge. Bør innvandrerbarn lære morsmålet sitt? Ja, innvandrerbarn bør lære morsmålet sitt. Å kunne morsmålet er viktig for å bevare sin kulturelle identitet og tilknytning til sin opprinnelige kultur. Det hjelper også barn med å kommunisere med familie og slekt i hjemlandet. Samtidig kan morsmålet støtte læring av norsk og andre språk, da det styrker språklige ferdigheter generelt. Å kunne både morsmål og norsk gir barn flere muligheter senere i livet, både sosialt og profesjonelt. Det er derfor viktig å oppmuntre innvandrerbarn til å lære å bruke morsmålet sitt i tillegg til norsk. Bør innvandrere kvoteres inn i stillinger i det offentlige? Spørsmålet om kvotering av innvandrere til stillinger i det offentlige er komplisert. På den ene siden kan kvotering bidra til økt mangfold og representasjon, noe som kan styrke det offentlige arbeidsmiljøet. Det kan også gi innvandrere bedre muligheter til å få jobb og bidra til integreringen i samfunnet. På den andre siden kan kvotering føre til at folk blir ansatt basert på bakgrunn heller enn kvalifikasjoner. Det er viktig at alle får muligheten til å konkurrere på like vilkår, uavhengig av bakgrunn. En bedre løsning kan være å legge til rette for at innvandrere får nødvendig kompetanse og støtte til å søke jobber, uten at det nødvendigvis kreves kvotering. Bør innvandrere prøve norsk mat? Ja, innvandrere bør prøve norsk mat. Å smake på norsk mat er en fin måte å bli kjent med norsk kultur og tradisjoner på. Norsk mat gir også muligheten til å lære om landets historie og de råvarene som er tilgjengelige her. Det kan være en morsom opplevelse å prøve forskjellige retter, som lutefisk, rakfisk eller fårikål. Å spise norsk mat kan også hjelpe innvandrere til å føle seg mer integrert i samfunnet og delta i sosiale sammenkomster. Samtidig kan det være interessant å dele sin egen matkultur med nordmenn og skape et spennende kulturelt utveksling. Bør innvandrere prøve å bli mest mulig norske? Innvandrere bør prøve å integrere seg i det norske samfunnet, men det betyr ikke nødvendigvis at de må bli mest mulig norske. Det er viktig å beholde sin egen kultur og identitet, samtidig som man tilpasser seg de norske normene og verdiene. Å lære språket og forstå samfunnet er viktig for å kunne delta i arbeidslivet og i sosiale aktiviteter. Men det er også viktig at Norge er et inkluderende samfunn, hvor mangfold blir verdsatt. Innvandrere kan bidra med sin egen kultur og perspektiver, noe som beriker samfunnet. Integrering handler om å finne en balanse mellom det å bevare sin egen identitet og å delta aktivt i det norske fellesskapet. Bør Norge som et rikt land ta imot flere innvandrere?
Ja, som et rikt land har Norge muligheten og ansvaret for å ta imot flere innvandrere. Innvandrere kan bidra positivt til samfunnet gjennom arbeid, kultur og mangfold. Norge har også behov for arbeidskraft i ulike sektorer, og innvandrere kan fylle viktige roller i arbeidslivet. Å ta imot flere innvandrere kan bidra til økonomisk vekst og innovasjon. Samtidig er det viktig at integreringen skjer på en god måte, med støtte til språkopplæring, utdanning og arbeidsmarkedstiltak. Norge bør derfor sikre at innvandrere får de verktøyene de trenger for å bli en del av samfunnet. Mangfold kan gjøre Norge sterkere og mer åpent. Er det vanskeligere for innvandrere å få jobb enn for andre? Ja, det kan være vanskeligere for innvandrere å få jobb enn for andre. Mange innvandrere møter utfordringer som språkvansker, mangel på nettverk og ulikt utdanningsnivå. Arbeidsgivere kan også være skeptiske til erfaringer og kvalifikasjoner fra andre land. Samtidig er det flere tiltak i Norge for å hjelpe innvandrere med å komme inn på arbeidsmarkedet, som språkkurs og arbeidspraksis. For å få jobb er det viktig for innvandrere å lære norsk, bygge nettverk og tilpasse seg norske arbeidskultur. Til tross for utfordringene finnes det mange muligheter for innvandrere i Norge. Er høy innvandring en trussel mot norsk kultur? Spesielt med støtte og innsats. Høy innvandring er ikke nødvendigvis en trussel mot norsk kultur. Norge har alltid hatt et mangfoldig samfunn, og innvandrere har bidratt til å berike kulturen med nye perspektiver, tradisjoner og mat. Innvandring kan også føre til økt innovasjon og utvikling i ulike områder som arbeidsliv, kunst og vitenskap. Det er viktig at både innvandrere og nordmenn jobber sammen for å forstå hverandre og bygge et inkluderende samfunn. Norsk kultur er ikke statisk, men utvikler seg over tid. Så lenge det finnes respekt for norske verdier og regler, kan innvandring styrke det norske samfunnet. Mangfold kan gjøre Norge mer åpent og fremtidsrettet. Hva er fordelene og ulempene ved å bo i et flerkulturelt samfunn? Fordelene ved å bo i et flerkulturelt samfunn er at man kan lære om forskjellige kulturer, tradisjoner og perspektiver. Dette kan gjøre samfunnet mer åpent, mangfoldig og spennende. Flerkulturelle samfunn kan også bidra til innovasjon og kreativitet, fordi mennesker med ulike bakgrunner kan komme med nye ideer. Samtidig kan det være utfordringer, som språklige barrierer og misforståelser mellom ulike kulturer. Det kan også oppstå konflikter hvis det er lite forståelse og respekt for mangfoldet. Det er viktig å jobbe for inkludering og forståelse for at et flerkulturelt samfunn skal fungere godt. Hva gjør Norge for innvandrerne, og gjøres det nok? Norge har flere tiltak for å støtte innvandrere og integrere dem i samfunnet. Først og fremst tilbyr staten språk- og samfunnskurs for å hjelpe innvandrere med å lære norsk og forstå norsk kultur. I tillegg er det tilbud om arbeidsmarkedstiltak, som for eksempel jobbsøkerkurs og opplæring, for å øke sysselsettingen blant innvandrere. Det finnes også sosialtjenester og økonomisk støtte for de som trenger det. Mange kommuner tilbyr hjelp til bolig og helse, og det er et fokus på å bekjempe diskriminering og fremme likestilling. Til tross for disse tiltakene er det fortsatt utfordringer. Mange innvandrere møter problemer med arbeidsledighet, sosial isolasjon og vanskelig tilgang til utdanning. Derfor mener noen at det er behov for ytterligere tiltak for å sikre en bedre integrering. Hva kan man lære av andre kulturer? Å lære om andre kulturer kan gi oss en dypere forståelse av mennesker og samfunn. Det kan hjelpe oss med å bli mer åpne og respektfulle
overfor ulikheter og lære å sette pris på mangfold. Gjennom andre kulturer kan vi lære nye verdier, tradisjoner, matretter og språk, som kan berike våre egne liv. Vi kan også lære hvordan ulike folk takler problemer og utfordringer på forskjellige måter, noe som kan inspirere oss til å tenke kreativt. Å forstå andres kultur kan også bidra til å bygge broer mellom mennesker og fremme fred og samarbeid på tvers av nasjoner. Det gir oss muligheten til å se verden fra ulike perspektiver. Hva kan man selv gjøre for å integrere seg i samfunnet? For å integrere seg i samfunnet kan man begynne med å lære norsk, da språket er viktig for å kommunisere med andre og få jobb. Man kan også delta i lokale aktiviteter og arrangementer, som idrett, kultur eller frivillig arbeid, for å bli kjent med folk og lære mer om kulturen. Det er viktig å være åpen og nysgjerrig på norske tradisjoner og vaner. Å skaffe seg et nettverk av venner og bekjente kan gjøre det lettere å føle seg hjemme. Man bør også være tålmodig og forstå at integrering kan ta tid. Ved å bidra til samfunnet på en positiv måte, kan man bli en viktig del av det norske fellesskapet. Hva syns du om at noen får gratis norskkurs og andre må betale? Jeg synes at gratis norskkurs for noen er en god mulighet for innvandrere å lære språket og integrere seg i samfunnet. Mange som kommer til Norge, har ikke muligheten til å betale for kurs, og derfor er det viktig at staten tilbyr gratis opplæring. Det gir dem en bedre sjanse til å få jobb og delta aktivt i samfunnet. Samtidig kan det være forståelig at folk som har bodd lenge i Norge, eller som er i jobb, må betale for kurs. Dette kan bidra til at kursene blir av høy kvalitet og tilgjengelige for de som virkelig trenger dem. Totalt sett mener jeg at gratis norskkurs er viktig for integrering, men det er også viktig å finne en balanse. Hva syns du om norsk innvandringspolitikk? Jeg synes at norsk innvandringspolitikk er balansert, men det finnes både positive og utfordrende sider. Norge har et system som gir muligheter for mennesker som søker beskyttelse eller arbeid, og de fleste innvandrere får støtte til å lære norsk og integrere seg. Samtidig er det strenge krav for oppholdstillatelse og asylsøknader, noe som kan være vanskelig for noen. Politikken legger vekt på både humanitære hensyn og kontroll, og det er viktig å finne en god balanse mellom å hjelpe de som trenger det, og sikre at integreringen lykkes. Selv om Norge har et godt støtteapparat, er det fortsatt utfordringer med arbeidsledighet blant innvandrere og sosial integrasjon. Jeg mener at politikken bør fortsette å utvikles for å møte disse utfordringene. Hvilke utfordringer er forbundet med å kommunisere med utlendinger? En av de største utfordringene med å kommunisere med utlendinger er språkbarrieren. Mange utlendinger snakker ikke norsk flytende, og det kan føre til misforståelser og vanskeligheter med å uttrykke seg. En annen utfordring er kulturelle forskjeller, som kan påvirke hvordan man forstår hverandre, og hvordan man tolker kroppsspråk og sosial atferd. I tillegg kan det være vanskelig å tilpasse kommunikasjonen til forskjellige bakgrunner og erfaringer. Mange utlendinger kan føle seg usikre på språket, og det kan hindre dem fra å delta aktivt i samtaler. For å overvinne disse utfordringene er det viktig å være tålmodig, åpen og villig til å lære av hverandre. Hvorfor tror du at noen nordmenn har lite kontakt med innvandrere? Jeg tror at noen nordmenn har lite kontakt med innvandrere på grunn av forskjellige kulturelle og språkbarrierer. Mange nordmenn kan føle seg usikre på hvordan de skal kommunisere med personer fra en annen kultur, spesielt hvis de ikke snakker samme språk. I tillegg kan det være en mangel på forståelse for andre kulturer, noe som kan føre til at folk holder seg til sine egne grupper. Noen nordmenn kan også ha fordommer eller negative holdninger, som gjør det vanskelig å bygge relasjoner.
Samtidig er det også mange nordmenn som har god kontakt med innvandrere og jobber for å fremme integrering. Det er viktig å jobbe for mer åpenhet og økt interaksjon mellom folk fra forskjellige bakgrunner. Hvorfor tror du innvandringssaken vekker så sterke følelser? Innvandringssaken vekker sterke følelser fordi det er et tema som påvirker både økonomi, kultur og samfunn. Mange har sterke meninger om hvordan innvandring påvirker arbeidsmarkedet, velferdssystemet og sikkerheten i landet. Noen er bekymret for at innvandring kan føre til sosiale problemer, eller at norske verdier blir truet. Samtidig er det de som mener at innvandring beriker samfunnet ved å tilføre nye perspektiver, arbeidskraft og mangfold. Det er også mange som føler empati for de som flykter fra krig og nød, og ønsker å hjelpe. Dette motsetningsfylte synet skaper debatt og sterke følelser. På hvilken måte kan innvandrere være en ressurs i samfunnet? Innvandrere kan være en stor ressurs i samfunnet på mange måter. De bidrar med arbeidskraft, spesielt i yrker hvor det er mangel på ansatte, som helsevesen, bygg og transport. Innvandrere bringer med seg nye perspektiver, erfaringer og kunnskap, noe som beriker kulturen og samfunnet. Mange innvandrere starter egne bedrifter og skaper nye arbeidsplasser. De kan også være med på å styrke mangfoldet og fremme innovasjon, da ulike bakgrunner kan føre til kreative løsninger. I tillegg gir innvandrere nye språkferdigheter, som er nyttig i et globalisert samfunn. Alt i alt spiller innvandrere en viktig rolle i å utvikle og styrke Norge.